planen er vel egentlig å gi ut vår egen musikk og spille live og gjøre det lille ekstra da. For cirka et år siden så bestemte vi oss for å gjøre et samarbeid, og for oss var det viktig å gjøre noe som var litt unikt. Chemical Music, det er tre kompiser. Vi jobbet en del sammen med diverse prosjekter, og fant vel egentlig ut at det var jævlig kult å jobbe med hverandre. Vår motivasjon har aldri vært å følge en slags suksessformel. Vi vil bare lage musikk som vi selv synes er bra, som vi kan stå inne for. Det er noe med det musikalske da. Chris skriver veldig, litt sånn annerledes, men veldig fine låter. Vi er jo alle tre fra produsentrollen. Låtskrivinga, til arrangeringa, produsering, mixing, vi har stått for alt selv. Vi har prøvd å gjort greie med å lage litt sound, prøve å bygge litt rundt låtene, litt rundt melodia. Og føler liksom at vi har kanskje laget noe nytt da. Dette blir en plate som du setter ned og lytter på og koser deg med. De som har spilt på platene vår er folk vi hovedsakelig kjenner eller har bekjennskap til da. Vi har hatt med 11 musikere i studio. Alle er utrolig dyktige og veldig kreative. Så det er veldig gøy å få spille ball med dem da, frem og tilbake. Vi har ingen som forteller oss hvordan ting skal være. Og så får egentlig bare musikken leve sitt eget liv. Litt av ideen var å komme litt tilbake til den greia på 70-tallet, når folk lagde hele album og liksom satt seg ned og lagde låt for låt, så at de skulle ha en sammenheng og en rød tråd, da. Nå har vi vært i studio i snart et halvt år, og vi er veldig fornøyde med resultatet, og vi gleder oss veldig til å vise folk i musikken vår. Det har gått bra, det har gått veldig bra.